Hei, kan jeg hjelpe deg? Hei, kan jeg hjelpe deg? Hei. Ja, jeg har et jobbintervju i dag. Hei. Ja, jeg har et jobbintervju i dag. Så bra. Hva heter du? Så bra. Hva heter du? Jeg heter Daniel. Jeg heter Daniel. Hvem skal du møte? Hvem skal du møte? Jeg skal møte Anna Hansen. Jeg skal møte Anna Hansen. Jeg er litt tidlig ute. Jeg er litt tidlig ute. Det går helt fint. Intervjuet begynner om 10 minutter. Det går helt fint. Intervjuet begynner om 10 minutter. Tusen takk. Tusen takk. Vil du sitte her mens du venter? Vil du sitte her mens du venter? Ja, gjerne. Ja, gjerne. Vil du ha litt vann eller kaffe? Vil du ha litt vann eller kaffe? Litt vann, takk. Litt vann, takk. Selvfølgelig. Her er et glass vann. Selvfølgelig. Her er et glass vann. Tusen takk. Tusen takk. Har du vært på intervju hos oss før? Har du vært på intervju hos oss før? Nei, dette er første gang. Nei, dette er første gang. Ikke vær nervøs. Anna er veldig hyggelig. Ikke vær nervøs. Anna er veldig hyggelig. Det er godt å høre. Det er godt å høre. Hei, er du Daniel? Hei, er du Daniel? Ja, det er meg. Ja, det er meg. Hei, jeg heter Anna Hansen. Hei, jeg heter Anna Hansen. Hyggelig å møte deg, Anna. Hyggelig å møte deg, Anna. Hyggelig å møte deg også. Hyggelig å møte deg også. Takk for at du kom i dag. Takk for at du kom i dag. Takk for at dere inviterte meg. Takk for at dere inviterte meg. Er du klar for intervjuet? Er du klar for intervjuet? Ja, jeg er klar. Ja, jeg er klar. Flott. Da kan vi gå inn på kontoret mitt. Flott. Da kan vi gå inn på kontoret mitt. Så, Daniel, kan du fortelle litt om deg selv? Så, Daniel, kan du fortelle litt om deg selv? Ja, selvfølgelig. Jeg er 29 år gammel. Ja, selvfølgelig. Jeg er 29 år gammel. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Spania, men jeg bor nå i Norge. Jeg kommer fra Spania, men jeg bor nå i Norge. Hvor lenge har du bodd i Norge? Hvor lenge har du bodd i Norge? Jeg har bodd her i omtrent ett år. Jeg har bodd her i omtrent ett år. Og hvordan liker du livet i Norge? Og hvordan liker du livet i Norge? Jeg liker det veldig godt. Norge er et fint land. Jeg liker det veldig godt. Norge er et fint land. Det er hyggelig å høre. Det er hyggelig å høre. Har du arbeidserfaring? Har du arbeidserfaring?
Ja, jeg har flere års arbeidserfaring. Ja, jeg har flere års arbeidserfaring. Hva jobbet du med før du kom til Norge? Hva jobbet du med før du kom til Norge? Jeg jobbet i en butikk i 3 år. Jeg jobbet i en butikk i 3 år. Hva gjorde du der? Hva gjorde du der? Jeg hjalp kunder og jobbet i kassen. Jeg hjalp kunder og jobbet i kassen. Hadde du også andre oppgaver? Hadde du også andre oppgaver? Ja, jeg fylte på varer og ryddet i butikken. Ja, jeg fylte på varer og ryddet i butikken. Likte du jobben? Likte du jobben? Ja, jeg likte veldig godt å jobbe med mennesker. Ja, jeg likte veldig godt å jobbe med mennesker. Hvorfor søker du på denne stillingen? Hvorfor søker du på denne stillingen? Jeg synes denne jobben virker veldig interessant. Jeg synes denne jobben virker veldig interessant. Hva liker du med stillingen? Hva liker du med stillingen? Jeg liker at jobben har kontakt med mange mennesker. Jeg liker at jobben har kontakt med mange mennesker. Hvorfor vil du jobbe akkurat hos oss? Hvorfor vil du jobbe akkurat hos oss? Jeg har hørt mye bra om firmaet deres. Jeg har hørt mye bra om firmaet deres. Hva håper du å lære her? Hva håper du å lære her? Jeg håper å lære mer om kundeservice og salg. Jeg håper å lære mer om kundeservice og salg. Det høres ut som du er motivert. Det høres ut som du er motivert. Ja, jeg har veldig lyst på denne jobben. Ja, jeg har veldig lyst på denne jobben. Hvordan synes du norsken din er? Hvordan synes du norsken din er? Jeg lærer fortsatt norsk, men jeg forstår ganske mye. Jeg lærer fortsatt norsk, men jeg forstår ganske mye. Hvor lenge har du lært norsk? Hvor lenge har du lært norsk? Jeg har lært norsk i omtrent 1 år. Jeg har lært norsk i omtrent 1 år. Bruker du norsk hver dag? Bruker du norsk hver dag? Ja, jeg prøver å snakke norsk hver dag. Ja, jeg prøver å snakke norsk hver dag. Hva gjør du hvis du ikke forstår noe? Hva gjør du hvis du ikke forstår noe? Da spør jeg personen om å forklare det en gang til. Da spør jeg personen om å forklare det en gang til. Det er en god måte å lære på. Det er en god måte å lære på. Ja, jeg prøver å lære litt mer hver dag. Ja, jeg prøver å lære litt mer hver dag. Hva vil du si er dine sterke sider? Hva vil du si er dine sterke sider? Jeg er rolig og positiv. Jeg er rolig og positiv. Hva mer? Hva mer? Jeg er også veldig ansvarlig. Jeg er også veldig ansvarlig. Kan du gi meg et eksempel? Kan du gi meg et eksempel? Jeg kommer alltid på jobb i god tid. Jeg kommer alltid på jobb i god tid. Jeg liker også å hjelpe kollegaene mine. Jeg liker også å hjelpe kollegaene mine.
Det er viktig for oss. Det er viktig for oss. Hvordan jobber du når du får en ny oppgave? Hvordan jobber du når du får en ny oppgave? Jeg lytter nøye og spør hvis jeg er usikker. Jeg lytter nøye og spør hvis jeg er usikker. Alle har ting de kan bli bedre på. Hva er din svakhet? Alle har ting de kan bli bedre på. Hva er din svakhet? Jeg kan noen ganger være litt for forsiktig. Jeg kan noen ganger være litt for forsiktig. Hva mener du med det? Hva mener du med det? Jeg liker å være sikker på at jeg gjør ting riktig. Jeg liker å være sikker på at jeg gjør ting riktig. Hvordan prøver du å bli bedre på det? Hvordan prøver du å bli bedre på det? Jeg prøver å stole mer på meg selv. Jeg prøver å stole mer på meg selv. Synes du det har blitt bedre? Synes du det har blitt bedre? Ja, det synes jeg. Ja, det synes jeg. Det er bra. Det viktigste er at du lærer av erfaring. Det er bra. Det viktigste er at du lærer av erfaring. Hvordan liker du å jobbe sammen med andre? Hvordan liker du å jobbe sammen med andre? Jeg liker veldig godt å jobbe i team. Jeg liker veldig godt å jobbe i team. Hva er viktig når man jobber i et team? Hva er viktig når man jobber i et team? Jeg synes god kommunikasjon er veldig viktig. Jeg synes god kommunikasjon er veldig viktig. Hva gjør du hvis en kollega trenger hjelp? Hva gjør du hvis en kollega trenger hjelp? Jeg prøver å hjelpe hvis jeg har tid. Jeg prøver å hjelpe hvis jeg har tid. Hva hvis du er uenig med en kollega? Hva hvis du er uenig med en kollega? Da snakker jeg rolig med personen om problemet. Da snakker jeg rolig med personen om problemet. Og hvis dere fortsatt er uenige? Og hvis dere fortsatt er uenige? Da kan vi spørre en leder om råd. Da kan vi spørre en leder om råd. Når kan du begynne hvis du får jobben? Når kan du begynne hvis du får jobben? Jeg kan begynne om 2 uker. Jeg kan begynne om 2 uker. Kan du jobbe både morgen og ettermiddag? Kan du jobbe både morgen og ettermiddag? Ja, jeg er ganske fleksibel. Ja, jeg er ganske fleksibel. Har du noen problemer med tidlige vakter? Har du noen problemer med tidlige vakter? Nei, det går helt fint for meg. Nei, det går helt fint for meg. Det er bra, for vi har forskjellige arbeidstider. Det er bra, for vi har forskjellige arbeidstider. Jeg kan tilpasse meg arbeidstidene. Jeg kan tilpasse meg arbeidstidene. Daniel, jeg vil gjerne at du møter Erik. Daniel, jeg vil gjerne at du møter Erik. Hei, Erik. Hyggelig å møte deg. Hei, Erik. Hyggelig å møte deg. Hei, Daniel. Hyggelig å møte deg også. Hei, Daniel. Hyggelig å møte deg også. Erik har jobbet her i 5 år. Erik har jobbet her i 5 år.
Så bra. Hvordan liker du å jobbe her? Så bra. Hvordan liker du å jobbe her? Jeg liker det veldig godt. Vi har et godt team. Jeg liker det veldig godt. Vi har et godt team. Det høres bra ut. Hvordan er en vanlig arbeidsdag? Det høres bra ut. Hvordan er en vanlig arbeidsdag? Vi begynner vanligvis klokken 8. Vi begynner vanligvis klokken 8. Må man lære mye i begynnelsen? Må man lære mye i begynnelsen? Ja, men du får god opplæring. Ja, men du får god opplæring. Har du noen spørsmål før vi avslutter? Har du noen spørsmål før vi avslutter? Ja, jeg har faktisk noen spørsmål. Ja, jeg har faktisk noen spørsmål. Hvordan ser en vanlig arbeidsdag ut? Hvordan ser en vanlig arbeidsdag ut? Det varierer litt, men vi starter vanligvis klokken 8. Det varierer litt, men vi starter vanligvis klokken 8. Får jeg opplæring hvis jeg får jobben? Får jeg opplæring hvis jeg får jobben? Ja, du får opplæring de første ukene. Ja, du får opplæring de første ukene. Det høres veldig bra ut. Det høres veldig bra ut. Hvor mange personer jobber på teamet? Hvor mange personer jobber på teamet? Vi er 8 personer på teamet akkurat nå. Vi er 8 personer på teamet akkurat nå. Da tror jeg vi har vært gjennom det viktigste. Da tror jeg vi har vært gjennom det viktigste. Tusen takk for en hyggelig samtale. Tusen takk for en hyggelig samtale. Takk for at du kom, Daniel. Takk for at du kom, Daniel. Når får jeg vite om jeg får jobben? Når får jeg vite om jeg får jobben? Vi skal intervjue noen flere kandidater først. Vi skal intervjue noen flere kandidater først. Vi gir deg beskjed innen slutten av neste uke. Vi gir deg beskjed innen slutten av neste uke. Det høres bra ut. Det høres bra ut. Tusen takk. Jeg håper vi snakkes igjen. Tusen takk. Jeg håper vi snakkes igjen. Det håper jeg også. Ha en fin dag. Det håper jeg også. Ha en fin dag.